Riktig god morgen, folkens, og hjertelig velkommen til MedieCity Bergen og til et digitalt frokostmøte. I dag skal det handle om fake news og hvordan vi skal forsvare oss mot spredningen av falske nyheter i fremtiden. Er det i det hele tatt mulig å slå tilbake mot aktørene bak falske nyheter som bruker stadig mer sofistikerte metoder for å spre sitt budskap? Er det mulig å forvente at vi alle skal være vår egen faktasjekker? Eller finnes det bedre løsninger i teknologien? I dag får du høre fra spennende innledere om dette temaet, og deretter skal du få en paneldiskusjon mellom ulike aktører som jobber daglig med denne utfordringen. Aller først, Kristin Skogen Lund er nok godt kjent for de fleste og trenger neppe en inngående introduksjon. Hun er konsernsjef i Schibsted, leder altså et av Europas største mediekonsern, og står tungt i disse utfordringene. Vi har invitert henne til å innlede på dette temaet i dag, og er kjempeglad, Kristin, for at du hadde anledning til å innledningsvis dele dine tanker og erfaringer. Vær så god, Kristin. Tusen takk. Ja, altså vi liker egentlig ikke begrepet fake news så veldig godt, for det er et begrep som er blitt helt ødelagt, spesielt av Donald Trump, som bruker dette begrepet om alle nyheter han ikke liker. Men vi liker fenomenet falske nyheter enda mindre, for det er virkelig blitt en reell trussel for samfunnet langs flere akser. Og i dag så har vi en situasjon der vi etter et valg sitter med diskusjonen om hva ville resultatet vært dersom ikke store deler av befolkningen hadde blitt manipulert og villedet gjennom sosiale nettverk. Og der falske meldinger med stor spredning kan sette hele folkegrupper opp mot hverandre, og vi har sett eksempler på alvorlig voldsbruk som har skjedd på bakgrunnen av det. Og der folkevalgte kvier seg for å gå inn i politikken eller ta gjenvalg på grunn av de enorme mengdene med hat og trusler som man blir utsatt for gjennom nettverkene. Så spørsmålet er, hva betyr dette for samfunnet? Hva betyr det for demokratiet? At for mediene så er ikke nødvendigvis dette noe stort problem, i hvert fall ikke på kort sikt. Fordi, og kanskje er det til og med en mulighet like mye som det er en trussel. Fordi i takt med at forurensingen i sosiale medier øker, så søker flere til de mediene som de stoler på for å få troverdig informasjon. Det har vi sett veldig tydelig under viruskrisen. New York Times, for å ta et kjent eksempel, har flere lesere og abonnenter enn noen gang, og tror selv at det er en respons på all den uetterretteligheten som man ser i sosiale medier i USA. Og hvis vi ser da på samfunnsutviklingen av falske nyheter og manipulasjon, så tenker vi veldig lett tilbake til USA, presidentvalget 2016, og også på brexit-avstemningen det samme året. Men vi trenger faktisk ikke å dra så langt. Under riksdagsvalget i Sverige 2018 så lå Sverige som nummer to i verden når det gjaldt spredning av falsk innhold på internett. Og en av tre poster som ble delt i nettverken i Sverige under den valgkampen var falske. Så jeg vil si at dette har kommet ganske nært oss, og jeg tror også vi fikk en liten rysåre i kommunevalget her som vi hadde, hvor vi så blant annet i Kristiansand ganske frisk spredning av såkalte alternative nyheter der. Så hvor er vi på veien? Vel, utviklingen går jo på mange måter hånd i hånd med innhentingen av persondata. Og der Schibsted og andre seriøse aktører bruker data om brukerne til å lage bedre og mer treffsikre nyhetstjenester, så kan selvfølgelig slike data også misbrukes. Og de globale sosiale nettverkene vet jo stadig mer om hver enkelt av oss og kan tilby stadig større treffsikkerhet, både for det legitime og også for de illegitime budskapene. Og det er klart utviklingen av AI gjør denne evnen til å behandle disse enorme persondatamengdene på treffsikre måter enda mye sterkere. Og på toppen av det så kommer det stadig mer sofistikerte teknologier for å lage troverdige forfalskninger. Jeg gikk på Forsvarets høyskole for et par år siden, og da så jeg, i hvert fall for mitt vedkommende, da vi var på besøk hos NATO Cyber Security Center, så jeg de første eksemplene på deepfake-videoer, som var veldig godt laget. Jeg husker jeg fikk helt sjokk, og jeg tenkte, gud, hvordan skal dette håndteres? Og nå bare
To år senere så er det på mange måter blitt allemannseie, for det finnes verktøy der ute som gjør det veldig enkelt å manipulere mennesker inn i videoer. Men på den andre siden så trenger man ganske sofistikert teknologi for å avsløre det, og da har vi virkelig et problem. Så hva skal vi da gjøre med alt dette her? Vel, vi er mange som setter vår lit til Margrethe Vestager, vicepresident i EU. Og hun gjør mye bra, og hun har et utsagn der hun sier at det som er ulovlig i den analoge verden, må også være ulovlig i den digitale. Men i praksis så er det ikke sånn det fungerer. Og i Schibsted så har vi engasjert oss veldig mye mot henne, mot Brussel, og vi har også skrevet en egen rapport om hvordan man kan tenke seg regulering av sosiale nettverk uten at det rammer ytringsfriheten. Så foreslår Schibsted at sosiale nettverk reguleres som en ny kategori innen massekommunikasjon, med et tydeligere lovpålagt ansvar for det innholdet som de formidler. Tradisjonelt så har nettverkene selv insistert på at de er tech providers, sammenlignet seg med telekomoperatører, som jo i praksis er fritatt for ansvar for ulovlig innhold som går gjennom deres kabler og antenner. I den andre enden av den skalaen så har vi publisister som har og tar et særskilt ansvar for innholdet de formidler, både gjennom lovgivning, men også gjennom egne etiske regler, sånn som Vær varsom-plakaten i Norge. Vi mener at nettverkene ikke hører hjemme i noen av de kategoriene, for de har en langt mer aktiv rolle enn Telekom. De bestemmer tross alt hvordan og til hvem innhold skal spres, og de tilbyr design og funksjonalitet for utforming og presentasjon av innhold. Men så er de heller ikke redaktørstyrte publisister, hovedsakelig fordi de rett og slett ikke driver redaksjonell virksomhet. De har heller ikke definert seg selv som en samfunnsaktør, men som nettverk for deling med hovedoppgave om å connecting people. De er heller ikke forpliktet av et felles etisk regelverk, og de har naturlig nok ingen ansvarlig redaktør, men har brukervilkår som har et annet formål enn det pressens etiske regler har. Og dette er jo grunnen til at for eksempel Facebook kan slippe gjennom rasistisk innhold og forfalskede nyheter, mens de da stanser Aftenpostens publisering av dette ikoniske Vietnam-bildet med den nakne jenta som løper vekk fra bombene. Og grensene for ytringer finnes i straffeloven både i Norge og Sverige. Og her finner vi også konseptet medvirkeransvar. At nettverkene skal gis et medvirkeransvar, eller secondary liability, som heter på engelsk, for ulovlig innhold som de formidler. Vi ønsker ikke overvåking av alt innhold i nettverkene, eller en form for forhåndsmoderering. Det tror vi heller ikke i praksis vil være mulig å få til. Men vi ønsker å bygge videre på det som heter notice and take down-prinsippet, som allerede finnes i e-handelsdirektivet. Men så er det to problemer med det i dag. Det ene er at det praktiseres forskjellig fra land til land. Og det andre er at det bare gir anledning til å kreve fjerning av den konkrete saken som det er blitt varslet om. Og det der er det veldig lett å utnytte av de som ønsker å spre hat og oppfordre til terrorisme. Da kan man ha en voldsom spredning, og så må nettverkene bare fjerne det ene elementet og ikke alt annet. Så i tillegg til notice and take down, så må det også bygges inn et ansvar for stay down i det systemet. Får man et varsel om en ulovlig ytring, så må man også fjerne andre og tilsvarende ulovlige ytringer. Det siste av våre hovedpoenger da, det er at publisistisk innhold formidlet i nettverkene ikke skal redigeres av nettverkene. Ref historien om Vietnam-bildet, og for så vidt også denne berømte prompehistorien som NRK har snakket en del om. For publisistisk innhold så finnes det allerede en ansvarlig, nemlig ansvarlig redaktør. Og dersom for eksempel VG legger en artikkel med ulovlig innhold på Facebook, så skal det faktisk være Gard Steiros ansvar og ikke Mark Zuckerbergs. Helt til slutt så har jeg lyst til å nevne to dilemmaer som vi fortsatt jobber med. Og det første, det gjelder fjerning av for mye innhold. Innhold som definitivt bør ha plass i åpne demokratier, selv om det kanskje kan være ubehagelig. Og det er noe som mange EU-politikere er bekymret for, og vi deler den bekymringen, i hvert fall et stykke på vei.
Men vi ser også at dette kan brukes som et maktmiddel fra nettverk som ikke ønsker å bli regulert. Så langt så har vi sett det slik at man ikke kan tillate en slags legal relativisme, det vil si at man vil tillate spredning av lovlig innhold fordi regulering kan føre til at for mye innhold blir fjernet. Slik vi ser det, så bør nettverkene få et lovpålagt ansvar for å fjerne ulovlig innhold de blir varslet om, samtidig som de har et samfunnsansvar for å ikke fjerne for mye. Men dette er både prinsipielt og politisk ganske krevende, rett og slett. Det andre dilemmaet handler om hvor grensen skal gå mellom det nasjonale og det internasjonale. For oss så er det viktig at det er de nasjonale grensene for ytringsfriheten som må gjelde. Men hva skal man da gjøre dersom for eksempel Sverige kommer til at en ytring er ulovlig etter deres lovverk, mens den samme ytringen er lovlig etter lovverket i en rekke andre EU-land? Skal man da forby spredning av det ulovlige innholdet bare i Sverige eller i alle EU-land? Og for å sette det helt på spissen, hva om det er Ungarn som har kommet til at en ytring er ulovlig? Og på dette området så jobber vi fremdeles med å finne best posisjon, egentlig. Sett fra vårt liberale ståsted i Norge, så vil det være en fordel om man begrenser restriksjonene mot ulovlig innhold etter ett lands lovverk til det landet ytringen gjelder, uten å nekte formidling i andre land. Men spørsmålet er om en slik holdning vil skape tilstrekkelig legitimitet innad i EU til at man i det hele tatt klarer da å få en effektiv lovgivning. Så langt da så kan vi konstatere at det arbeidet vi har gjort i Brussel, det er blitt lyttet til. I EUs politiske satsning Shaping Europe's Digital Future så er blant annet begrensning av spredning av ulovlig innhold i nettverkene en viktig del i det arbeidet som kalles Digital Services Act. Og så er det sånn at vi forventer ingen mirakler fra EUs side. Ting tar veldig lang tid, og det er hverken mulig eller ønskelig å finne en effektiv lovregulering av folkeskikk i sosiale nettverk. Men vi tror i hvert fall at EU er virkelig den institusjonen som har mulighet til å virkelig gjøre noe med dette her. Vi håper at de tar i bruk de verktøyene de har, slik at vi i hvert fall kommer et stykke bedre på vei enn der vi er i dag, og får bukt med noen av de farligste utslagene av løgnkampanjer og hat og trusler som vi dessverre ser alt for mye. Så med det, nå håper jeg dere hørte meg hele veien, og så setter jeg tilbake til deg, Anne. Takk for at dere hørte på. Vår neste innleder trenger heller ikke noen grundig introduksjon. Hun har jobbet i en årrekke med store redaksjonelle spørsmål og tema, og hun leder nå den nye ytringsfrihetskommisjonen. Jeg snakker selvfølgelig om Kjersti Løken Stavrum. Jeg kjenner faktisk ingen som brenner så hardt og sterkt for god journalistikk og et saklig ordskifte som akkurat Kjersti. Så Kjersti, tusen takk for at du hadde mulighet til å være med oss i dag og også gi din innledning til dette temaet. Takk skal du ha, Anne. Det er helt riktig det. Jeg er veldig glad for at jeg får lov til å snakke litt om dette temaet som er omfattet av så mye forvirring og egentlig utydelig omtale, vil jeg si. Og grunnen til at vi står her er jo selvfølgelig fordi vi gjennomlever nå en pandemi, en koronapandemi. Og verden har sett pandemier før. London for eksempel hadde en pest i 1665. Da var det mange som forlot byen av de ressurssterke, akkurat sånn som vi har sett i New York nå. Men en av dem ble en fysiker. Og han skrev ned alt han opplevde, alle nedtegnelser. Det lagde han i en bok som heter Loimologica, som man kan finne på nettet og lese. Det er litt vanskelig, for det er sånne gotiske bokstaver. Men det interessante med den detaljerte nedtegnelsen av hvordan folk ble syke og hvordan smitten spredde seg, den begynner med en fortvilelse over vrangforestillingene folk hadde rundt hvorfor pesten kom. Rett og slett falske nyheter, ville vi kalt det i dag. Folk trodde at det hadde noe med kryssningen mellom Jupiter og Mars å gjøre, fordi det var astrologene som kunne fortelle hvorfor denne styggedommen hadde rammet folk på denne måten, og folk trodde det. Eller som fysiologen skriver, vanlige folk som jo elsker nye ting, de trodde på hva som helst.
Og sånn har vi i grunn holdt på til alle tider. Så kan vi bare spole båndet raskt framover, 350 år. Da hopper jeg over 2. verdenskrig, som vi vet at det var preget av mye propaganda, mye løgn, mye kamp om sannhet og framstillinger. Og så laget lite stopp i 2014. For da kom det en videosnutt på YouTube som fikk millioner av seere. Den viste en liten gutt. Videoen ble kalt Syrian Hero Boy. Og denne lille gutten, han lå gjemt bak en bil, og det var kryssild, åpenbart i Syria da. Og så løper han fram og redder venninnen sin, i hvert fall en liten jente. Og en utrolig rørende film, som altså fikk masse oppmerksomhet, ikke bare på YouTube, etter hvert også i de etablerte mediene. Så viste det seg at det var en norsk regissør som sto bak den filmen. Han hadde filmet den, og han og hans crew hadde filmet den på Malta, i den hensikt å fremstille dette som sant. Kanskje i en god hensikt, det er helt umulig å vite, men det var definitivt en konstruert fremstilling av noe som ikke hadde skjedd, for å skape en eller annen stemning, omtrent akkurat slik som så mange som lager falske nyheter tenker i dag. Falske nyheter er jo blitt et kjempestort sekkebegrep, som får veldig fart med Donald Trump. Og han bruker det jo hovedsakelig om omtale han er uenig i. Og jeg er jo veldig opptatt av den delen som ikke nødvendigvis bare har med de falske nyhetene vi alle er enige om at vi ikke vil ha, nemlig de som er skapt av noen som vil påvirke en holdning eller en mening i samfunnet. Kanskje tenker vi på russiske trollfabrikker, for eksempel. Det er bare en liten del av det som omfattes av uttrykket falske nyheter. Men la oss ta det litt først og dvele ved det, fordi at det er det jeg oppfatter at media sitter i Bergen særlig vil til livs, og det er veldig bra. Der har teknologien en stor jobb å gjøre, og jeg tror det er grunn til å knytte mye optimisme rundt hva teknologi kan hjelpe oss med, og det er viktig å investere i teknologiske verktøy som gjør at vi kan avsløre den type 100% konstruerte påvirkninger. Også det så vi før den forrige amerikanske valgkampen, og det var jo da vi særlig skjønte at her er det krefter vi egentlig ikke har kjent til før. Og den som definitivt var av de fremste fornekterne av dette, var jo Mark Zuckerberg i Facebook. For han så ikke noe problem med den debatten og den spredningen av tøys og propaganda som hadde skjedd på hans plattform. Nå ser jeg at han i forrige uke går ut og sier at Facebook er veldig godt rustet til å håndtere eventuelle forsøk på falske nyheter på Facebook. Det er bra, men hovedproblemet sist var altså at han ikke erkjente at det var et problem, og nå erkjenner han at det er et problem, eller kan bli et problem, og da gjør han noe med det. Og det er kanskje fordelen med at vi har dette litt fascinerende uttrykket falske nyheter. Den delen av falske nyheter jeg er veldig opptatt av, er det som omfatter også et meningsmangfold. Fordi at når Donald Trump begynner å bruke dette uttrykket om fremstillinger han ikke liker, eller fremstillinger han er uenig i, så er det mange som deler hans oppfatning om det. Det er nemlig ikke alle som ligger i folden og er en del av den gjengse oppfatning. Mange mener at mange er politisk uenige, mange har andre ståsteder, mange har andre oppfatninger av hvordan verden bør bevege seg. Nå som i disse dager Stortinget skal diskutere endringer i bioteknologiloven, for eksempel, så ser vi jo hvordan politikerne deler seg, også på kryss og tvers innenfor partiene, hva de legger vekt på, og ikke minst ser vi også hvordan makten utspiller seg, sånn at man skal få viljen sin fram. Da ble jo for eksempel en liten kostnad på 225 000 for plexiglass ble jo veldig uoverstigelig når parlamentet i verdens rikeste land skulle si sin mening. Og dette var også en påstand om et høyt kostnadsnivå som mange medier fant det verdt å formidle. Og noen vil mene at det er en slags falsk nyhet, eller en nyhet som ikke har grunnlag eller tilstrekkelig fotfeste for å kunne formidles i det offentlige ordskiftet. Sånn at når vi skal snakke om falske nyheter og diskutere falske nyheter, så er det ganske viktig at vi har klart for oss hva vi egentlig mener. Noen av oss husker feil.
Vi er helt sikre på at det var sånn det var, at det var i 1665 og ikke i 1664 for eksempel, at det var pest i London, og begynte den riktig nok i 1664, men det er normalt å snakke om 1665. Og så ljuger vi litt innimellom, for vi pynter på sannheten. Og så har vi gjerne lyst til å overbevise. Og grunnen til at falske nyheter ofte får mye tailwind eller halevind, er jo fordi vi liker dem. Vi synes de har noe ved seg. Vi mennesker reagerer på ting som tiltrekker oss, og det så vi når man gjorde studier av spredning av såkalte falske nyheter før valget i USA i 2016. Så vi at det som var falsk, det fikk en mye større kraft og deling i sosiale nettverk enn det såkalte vanlige nyheter fikk. Og det ser vi igjen nå. New York Times har gjort en studie av spredningen av en video som heter Plandemic, som formidler en konspirasjon om at koronaviruset er spredt av maktmennesker og for at vi skal vaksinere oss. Og den går liksom mange ganger større enn andre sammenlignbare nyheter, ekte nyheter, på samme tidspunkt. Og noe av grunnen til at disse konstruerte nyhetene, eller nyhetene som er feil, og aldri hadde noe som helst utgangspunkt i en reell offentlig samtale, det er at det treffer vår menneskelige tilbøyelighet til å søke bekreftelse av ting vi er enige i, eller vi er redd for. Eller det som Daniel Kahneman, som har skrevet den legendariske boken Thinking Fast and Slow, eller Tenke fort og langsomt, han kaller det for bekreftelsesbias, eller at vi søker ting som vi er i utgangspunktet egentlig tilbøyelige til å være enige i. Andre måter å si det på, liksom, det var akkurat det jeg visste, sånn er det. Og den kraften er det vanskelig å gjøre noe med, fordi at sånn er vi mennesker. Vi liker å være enige, vi liker å ha rett, og dermed så tenderer vi til å dra oss mot saker og meninger vi sympatiserer med. Og der kommer meningsmangfoldet inn, og det er det jeg er ekstremt opptatt av når vi nå skal røkte det offentlige ordskiftet med mer sofistikert teknologi og mer faktasjekking, så er det utrolig viktig at vi beholder et vidsyn som ivaretar meningsmangfoldet, og som gjør at vi fortsatt blir utfordret nettopp i hva vi mener og tror, fordi verden er stadig utvikling, og fordi det er ikke alltid slik at verden er sort-hvitt, eller at vi dessverre, så er det heller ikke sånn at vi alltid har rett. De redigerte mediene, for eksempel, som har en ekstremt viktig rolle i det offentlige ordskiftet, fordi de følger etablert bruksanvisning, de følger presseetikk, de sjekker fakta, de er også nødt til å ta inn over seg at det som er en gjeng sannhet, det som er gangbart, det bør utfordres. Nå i koronatiden så ser vi at flere av de store mediene i Sverige rapporterer om at det er vanskelig i Sverige å være uenig i den etablerte koronastrategien. Det er veldig farlig. På lederplass i Svenska Dagbladet så skriver lederskribenten at jeg føler meg utrygg på om jeg kan være uenig. Og Dagens Nyheter i Sverige skriver om forskere og journalister og forfattere som blir trakassert fordi de utfordrer en strategi som i alle fall har fått helt andre utslag enn det vi har i Norge. Og da er det jo viktig at man gir rom for andre meninger. Så midt oppe i denne kampen vår for falske eller mot falske nyheter, som utfordrer demokratiet vårt, som rett og slett også kan ødelegge demokratiet vårt, så er vi nødt til å passe på at ikke også meningsmangfoldet eller den brede offentlige debatten, at den blir undergravd samtidig. For den er ekstremt viktig. Den er like viktig for demokratiet som falske nyheter er skadelige for demokratiet. Og med det så håper jeg at jeg har liksom åpnet sekken litt med falske nyheter, og så håper jeg at de som skal diskutere dette videre, at de lukker den tydelig. Og når vi skal snakke om teknologi som et verktøy for å ta trollfabrikkene, så håper jeg de klarer det. Og så håper jeg vi andre
evner å diskutere og ta til motmæle, sånn at vi får den brede offentlige debatten og bygge demokratiet sånn som vi kjenner det, men fortsatt med en erkjennelse om at veldig mange av oss, vi ljuger og tuller og tøyser og tar feil. Og det helt menneskelig. Takk skal du ha. Nå har jeg altså tatt turen ut i atriet i Mediesitt i Bergen, som er egentlig hjertet i medieklyggen. Her har blant annet Universitetet i Bergen en del av sin campus, med ca. 200 studenter som studerer informasjonsvitenskap og medievitenskap, journalistikk, produksjon og teknologi og så videre. Og jeg har fått en gjest. Jeg sitter her med Christoph Trattner. Christoph, welcome. How are you? Yeah, I'm good. Thank you very much. Good to have you here. Could you just please introduce yourself? Yeah, so I'm a professor or associate professor in information science and media studies at the University of Bergen. As you can hear from my German accent, Austrian accent, I originally come from Österreich. I'm working here since 2.5 years. And I'm also doing a lot of research in media science and information science, trying to combine those two in my research. So that means on the one hand side, I'm doing a lot of research on recommender systems and trying to predict user behavior, but also on the other hand side, I'm doing research in audience understanding. So, Christoph, you're the head of this research project, Media Futures. Yeah. Can you talk a little bit about what is it? Yeah, so Media Futures will be a physical center located here in MediaCity Bergen. We started the process 2 years ago with the biggest players here in Norway, so with the biggest media players here in Norway, to establish a research center that also looks into responsible media technology. Not only media technology in general, but responsible media technology. Now, what does that mean? Yeah. So currently when you're, for example, recommending somebody news content online, yeah, you get a content recommended that is typically based on people's previous behavior. No? And that means that the current algorithms, they look at what you have been doing in the past and then also try to predict what you would like to do in the future. But this is basically what the algorithms do. They do not care about your viewing behavior, whether it's also something, whether it's also fair in a sense, yeah? So, or whether you are consuming the news objective or not. So I think that's a better example. They don't care about that. Huh? And what they try to do is they want to give you just what you have seen before based on this interest. They want to give you something you might be interested also in the future again. At the same time, we also now have newer models which are more based on collaborative filtering, as we call it. So here the models try to learn from not only your experience, but also from the community experience. But I mean, if the community is similar to you, because this is how those algorithms typically work. Yeah. Mm-hmm. So they try to what other users are in this network, which are similar to you. Then obviously, I mean, based on the similarity, you also get then the same news content again. So it's hard to break out from this bubble. So we also can call this also filter bubbles. And from that example, what we try to do in Media Futures, we first of all try to break filter bubbles. Yeah, we do this with models that also try to recommend you content that is not from your own network, but maybe from other networks, yeah, to give you a different view, opinion on a news item, on a topic. We also try to train the models in a sense that they are fair, less biased. So that's also a big problem in machine learning and deep learning these days, that the data is biased, yeah, a lot. So think about, I don't know, only a female population. If you're only taking, for example, training data for your models from a female population, yeah, and or a male population, that does not work out, yeah, because then we naturally have a gender bias in the data, yeah. So we also have to look at this perspective, yeah. Also from another perspective, we are working on interaction models. So this is also very important for us. We try to look at different ways to present, for example, news items, news content.
So think about the current interfaces we have. Yeah. So if you go on Netflix, for example, so you have a list of items presented to you in different facets. Yeah. But how should that facets look like? Yeah. How should those items be recommended to you? And if you think about the same principle in the news context, yeah, you can also use those facets to then present similar news items to a user from different perspectives. We call that news angles. Yeah? So think about a news story about COVID-19. Then you can have, for example, related articles, which are the most popular related articles. So this is typically what is currently done. Yeah? So what are the most popular related articles to the current article? Yeah? The topic is COVID-19. But you can also present other articles, scientific articles, yeah, or articles from different media sources to have like different opinions and views on the same topic and so on. There you can also work from an interface perspective on the same problem. And obviously a very big topic in our center is fake news. Yeah, so this is also what we see in the COVID-19 context a lot. Yeah, so a lot of people are trying to spread fake news. And there are a lot of examples in this respect. These days, I think there was also a fake news where it was claimed that the Brazilian president announced that there is a vaccine for COVID-19, which was obviously not true. I think also Mark Zuckerberg was elaborating about this yesterday in the news. Yeah, hopefully I'm not spreading fake news now myself. No, but you know what I mean. So, and we need to find ways to detect that. Mm-hmm. Yeah, because we are we are spilled over with fake news these days, especially in the social media context. And what we try to do in Media Futures isn't only to predict those fake news, yeah, but we really want to try to make that really speedy. Yeah, so that's really a challenge these days. Yeah, because detecting fake news that is already circulating in the network for a period of time is not a problem, because people then comment on it. Then you can use the comments, for example, to detect those fake news, or you can also analyze the network, how that news was spread in the news network, who was the source. Yeah, so you can also look at the source, whether it's credible or not. Yeah, you can also look at style-based features, so how the article was written, whether it was plagiarized or not. Yeah, but if it's really new and you don't have those ground truths, yeah, then it's really a challenge. And what we try to do is we have experts here in our Media Futures network that already work on fake news detection for a very long time. In our department, for example, Tuk Kien, our professor in information science, professor in information science, he's doing image forensics, for example. He's trying to detect deepfakes. Yeah, so this is his specialty. Yeah, so from media content. At the same time, we have the University of Stavanger. They recently developed a media plugin, and this media plugin allows you through the browser, just by highlighting the content or just by clicking the button, to verify whether this content is fake or not. Yeah? And they are using very advanced models for that. We call it deep learning models. And this is what we try to do in Media Futures, try to advance the state of the art in this area, make those models even more accurate, but especially more speedy. That's currently the challenge for us in that respect. It's really exciting. Yeah. Yeah. So how has the university worked in developing this center, and who are the partners in this project? The partner, so the University of Bergen was heavily involved in for driving the center. So we were the driver of that center, Media Futures. Since last year, I would say over 2 years now, we have been working with the media cluster and the industry to write down this application. Last year we submitted it, so it's a long review process also involved, because it's a huge center, and if it gets funded, we also get a lot of money for that. So Forskningsrådet also has to be responsible in this respect. But
We have, for example, just to name some important people here in Norway or some big media players, we have NRK, TV2, Schibsted, also here today, and IBM, as the big partners in the project, but we also have a lot of smaller technology partners in the project, such as VisaD, Vimont, Highsoft, and so on, who are located here in Media City Bergen. Okay. Yeah? And then, so these are like the local Norwegian partners, I would say, although somebody would claim, okay, IBM is not a Norwegian company. We also have a big international network. So we also have, for example, which is very important for us, we also established an ethics board for our center. Yeah, so very strong ethics board with experts from the University of Oxford, MIT, Cornell University. So Luciano Floridi, for example, who is a leader of the Center for Ethics at the University of Oxford, will help us to research on ethical issues in the center. At the same time, we also have an expert network comprising technological experts from the University of Klagenfurt, Freie University of Amsterdam, University of Stockholm, and so on. And then we also, apart from this, we also have an advisory board. Here we can also name, for example, the European Broadcasting Union, then the New School, and many more. So basically all the major media in Norway are involved here. Schibsted, Media, NRK, TV2, and so on. And you have a huge international network to draw on also. So you have all these brilliant people and companies behind this application. So do you think you will succeed in being able to find a way to fight filter bubbles and fake news? Yeah, hopefully. I mean, we are constantly working on that. Also, the people in the consortium have been working on that already in the past. Yeah, so we can also reference, for example, our partner, the University of Stavanger. So here we have partners who recently developed a small little application we can already use in Norway. It's a browser plugin to detect fake news. It's very nice. It works on not only on article level, but also on sentence level. So they check claims then produced in the articles. So you can even highlight that. This is something they are currently working on. So in the context of fake news. And what is really a challenge in this respect is not only, what a lot of people are doing these days is they say, okay, we have models to detect fake news. Yeah? And fake news detection works pretty well if you have an article that is already circulating for some time in a network. Yeah? But what is really hard is to detect fake news when it's appearing for the first time. Right. So, and this zero-shot prediction, so where you don't know, where you don't have any ground truth, any knowledge base, is really hard to predict. And this is something we would like to work on, for example, in media futures. Yeah. So not only to have precise models, which is challenging, but also very speedy models. Yeah. This is something we would like to do, for example, in the context of fake news. Yeah. Anticipations are very high, I think, and everyone is looking forward to see what comes out of this center, to this huge problem. Yeah. Thank you so much, Kristoff, for joining me. Yeah. Da det klart for debatt. Det mye å dykke ned i her, og jeg litt spent på hvordan redaksjonen jobber med dette spørsmålet. Så jeg setter over til deg, Linn Vik. Du står med et spennende panel. Takk skal du ha, Anne. Ja, jeg står her med en vakker bukett denne tirsdags morgenen. Hjertelig velkommen hit, Silje Sjursen Skipham fra faktisk.no, Knut Magnus Berge, nyhetsredaktør i NRK, og Karianne Solbrekke, nyhetsredaktør i TV2, og min sjef, så vi får se om det blir noen julebonus i år etter dette. Det ble ikke det i fjor. Silje, jeg vil begynne med deg. For som flere av de vi har hørt til nå har nevnt, så er det Donald Trump man tenker på når man hører uttrykket fake news. Uten tvil, det første jeg også tenker på. Har The Donald utvannet dette uttrykket på en måte? Altså, har han gjort noe med hele fenomenet og hvordan vi bruker ordet fake news?
Ja, han har utvattnet det, og det har kanskje mistet sin opprinnelige betydning, fordi han slenger jo det ut mot alle han er uenig i. Så vi vil helst ikke bruke det begrepet. Vi holder oss til misinformasjon og desinformasjon. Og forskjellen på de to tingene er jo motivet som ligger bak. Desinformasjon, da er det noen som har et litt sånn motiv om å spre feilinformasjon, mens misinformasjon også kan være en misforståelse, at noen har oppfattet noe feil, eller for eksempel når pressen gjør feil, så er det kanskje det misinformasjon vi snakker om. Jeg må si at fake news for meg, det er ikke noe som er veldig sånn opp i dagen og noe jeg ser til vanlig sånn jeg opplever det. I min Facebook-feed så tror jeg i hvert fall, da, det er jo kanskje det som er problemet, at jeg ikke får opp så veldig mye fake news. Hva kan du si om egentlig omfanget i Norge? Jeg tror ingen har full oversikt over hvor stort omfanget er, men det som du sier at i din feed så vil det nok ikke være så mye av det. Du har nok venner som er litt sånn som deg selv. Kanskje mange jobber i mediebransjen, er flink på kildekritikk, har bruker alle de redaktørstyrte mediene først og fremst for å skaffe seg informasjon. Men det finnes veldig store miljø, selv på Facebook, som vi føler nøye med på, da, som der det her er helt dagligdags. Og der tilliten til den redaktørstyrte pressen er veldig lav, og der det blir slags ekkokammer, der folk backer opp hverandre når de deler falske nyheter. Knut Magnus, hvor stor utfordring mener du at fake news er? Fake news er en av de store truslene i vår tid. Først og fremst for samfunnet totalt. Dette har vi jo sett at det er et fenomen som er i stand til å manipulere store hendinger i samtiden. Vi kan vise til presidentvalget i USA, som det har vært snakket om Brexit-avstemninger og så videre. Så først og fremst er fake news og de plattformene som tillater å åpne disse mulighetene, skremmende perspektiver for samfunnet som sådan og for de liberale demokratiene. Jeg tenker for mediene, for relatørstyrte medier, så er det først og fremst med å tydeliggjøre vår rolle. Vi må levere kvalitativt god informasjon som et alternativ til dette. Og jeg tenker jo at den tiden vi gjennomlever nå med koronapandemien, den har jo vist at redaktørstyrte medier har en viktig og stadig viktigere rolle, gitt at vi lever i et samfunn som også har disse utfordringene vi snakker om nå. Karianne, finnes det fake news i norske medier? Altså, norske redaktørstyrte medier publiserer ikke løgn bevisst, som er jo den opprinnelige definisjonen av fake news. Det gjør vi ikke. Men vi kan gjøre feil. Vi kan misforstå. Og som det har vært sagt tidligere her, man kan overdrive, man kan velge å vinkle, publisere deler av sannheten og ikke hele. Og det er jo derfor dette begrepet blir sånn sausa sammen. Sånn at jeg er enig med Silje. Altså det er viktig at vi i media er veldig bevisst over omfanget. Fordi at man kan sikkert kjenne seg igjen i eldre familiemedlemmer, da, mødre eller fedre eller onkler eller tante eller besteforeldre, som presterer og videresender utrolig mye rart på Facebook, som nok ikke er en del av vår hverdag, for vi er så bevisste mediebrukere, sånn at hvis ikke vi som er journalister forstår omfanget av det, så vil dette bare forsterkes. Sånn at den eneste medisinen fra oss da, mener jeg, er jo troverdighet, ikke sant? Altså norske medier øker på troverdighetsskalaen. 85% av nordmenn sa jo ved siste medieundersøkelse at man har tro på norske redaktørstyrte medier. Og det er langs det sporet vi må jobbe, og da må vi faktasjekke, gå til kilden, og så må vi ikke minst være transparente om hvordan vi jobber, metodene våre, og så må vi innrømme feil og beklage når det er nødvendig. Knut Magnus, som med mye annet så er det jo forskjell på Norge og USA, og vi er kanskje ikke der helt ennå at Jan Tore Sanner arrangerer fake news awards, men er jo også noen norske
politikere som har tatt i bruk fake news-uttrykket og slengt det ut når man... Ja, og da har det jo, antar jeg du viser til, blitt brukt i den sammenhengen som utvattnet begrepet. Fordi at sånn som jeg har oppfattet den opprinnelige definisjonen av fake news eller falske nyheter, så er det bevisste løgner plassert og kamuflert som nyhetsartikler med den hensikt å villede. Det er fake news i den opprinnelige definisjonen, og det jeg er enig med Karianne i, det driver ikke redaktørstyrte medier med. Så er jo vi eksponert for det samfunnet som omgir oss, og det er klart at vi må være ekstra bevisste på å være kildekritiske for å unngå at fake news også sprer seg til våre plattformer. Det finnes jo eksempler på det, men jeg er jo veldig enig i det som blir sagt her, i at vår oppgave må være å sørge for at det er kvalitet, vesentlighet over det som vi byr fram, og at det er det som er alternativet til at folk konsumerer falske nyheter. Men hvis en kilde, ikke nødvendigvis en politiker, kan være hvem som helst, hvis en kilde er så uenig i vinklingen i en sak, at vedkommende ikke kjenner seg igjen i den, ja. Er det fake news da? Nei, jeg mener ikke etter den definisjonen som jeg la for dagen i stad. Det er dårlig journalistikk, og det er noe annet enn fake news. En overvinklet sak kan være dårlig journalistikk. Utelatelse av fakta, altså at man har hentet inn, gjort en for dårlig research, det er dårlig journalistikk. Men det er ikke bevisst planting av nyheter man vet er falske, med den hensikt å villede. Og det er det jeg oppfatter som kjernen i fake news, og så er jeg enig i det som ble sagt til å begynne med her, at det begrepet er i ferd med å på en måte miste sitt innhold, fordi at det blir misbrukt i så stor grad som det blir. Men hvor går den grensa? Fordi at hvis man vinkler da hardere og hardere, blir det til slutt da fake news? Jeg mener at bevissthetsnivået, både rundt balanse, rundt meningsmangfold, rundt det å slippe til mange stemmer og sørge for at hele samfunnsdebatten får sin plass innenfor rammene av redaktørstyrte medier, den bevisstheten har aldri vært høyere i norske redaksjoner. Så jeg tenker at kvalitativt sett så er vi bedre nå på mange av disse parametrene som vi diskuterer, enn vi noen gang har vært. Jeg mener grenser går ved å publisere ting en vet ikke er riktig. Det er å videre distribuere fake news. Så er det vår oppgave som redaktører og journalister å kvalitetssikre og sørge for at den journalistikken vi presenterer er så god som mulig. Og det handler om de tingene du nå spør om, og ikke overvinkle saker, og å sørge for å balansere budskapet. Fordi man skulle jo tro, altså dette her er jo ikke en debatt om løgn i mediene, så fake news rammer jo mer enn egentlig rene løgner. Og hvis man skulle tenkt på det sånn, så ville det jo bety at man egentlig ikke hadde trengt som redaktør forholdt seg til fake news, fordi at det man skriver skal jo være sant, det man publiserer skal være sant. Hva er dine tanker om dette, Karine? Altså, da er vi litt inne på det som Kjersti Løken Stavrum snakket om. Altså du har det som er fake news i opprinnelig versjon. Det er i bunn og grunn ikke et veldig, veldig omfattende problem i norske mediehus nå, utover at vi må bruke en del energi på å sjekke spesielt bilder, videoer, opphav på tweets, spesielt på kanskje mest utenriksjournalistikken. Det vi kjenner mer og mer på er jo Trumps betydning av begrepet, altså at det er nyheter man er uenig i. Og jeg mener at norske medier også har en oppgave å forstå hva som skjer i disse ekkokamrene. Altså, det er noe, den oppgaven vi har fått tildelt i et demokratisk samfunn, er jo å formidle det som er sant og det som er ekte. Sånn at det er et problem for oss med tanke på rollen vår, hvis vi vet at det er store grupper i befolkningen som deler fake news og tror på det. Og det er der jeg mener vi kanskje kan være enda mer bevisste, både på å formidle meningsmangfoldet og ikke minst
anerkjenne at det skjer. Og det er jo grunnen til at, vi blant annet er jo med og støtter, er deleiere i faktisk.no, som jobber nettopp inn mot dette og er kanskje de største ekspertene vi har innen journalistikken i Norge i dag. Silje, når dere da faktasjekker norske redaksjoner som NRK og TV2, hva slags ting er det dere sjekker da? Er det ren løgn? Nei, vi har aldri faktasjekket norske redaktørstyrte medier og tatt dem i løgn. Da er det gjerne, hvis det er noe feil, så bunner det gjerne i en misforståelse. Eller at du har kanskje funnet noen forskning eller noen tall som ikke sier det du tror de sier. Og så har du i et forsøk på å forenkle, da, kanskje gjort forenklet for mye. Eller at du har tatt de siste oppdaterte tallene, eller at du kan bruke de data du har funnet til akkurat det du har brukt dem til. Så det er mer sånne ting. Da. Kan det være vinklinger, for eksempel? Ja, eller at du har dratt vinklinger litt langt. Og det er jo jobbet som journalist i 15 år før jeg begynte faktisk, så har jeg gjort akkurat det samme selv. Du tar og plukker ut en liten bit av et sakskompleks, og så blåser du opp det i vinkel og i titel og ingress, og så kommer desken på, og kanskje drar det til enda litt mer, ikke sant? Og det er litt sånn som jeg tenker kan være med på å svekke tilliten til oss, fordi at du klikket deg inn på saken, fordi at du har sett en spennende titel, og så er det kanskje ingenting i saken som underbygger det som står i titelen. Og det reagerer folk veldig negativt på. Så der tror jeg vi kan bli litt flinkere. Ja. Et av tipsene som Medietilsynet har for å kjenne igjen falske nyheter, det er at de ofte har fengende overskrifter, store bokstaver og utropstegn, og det er om temaer som engasjerer mange og vekker sterke følelser. For meg så høres det ut som oppskriften på en klikkvinner på for eksempel TV2.no. Ja, det er jo riktig det. Altså, de benytter seg jo av de samme virkemidlene som tradisjonelle medier gjør. Eller er det omvendt? Ja, det er kanskje en sånn høne- og egg-diskusjon. Men hvis du ser på tabloidjournalistikken i Norge historisk sett, så er jo det kanskje kjernen i tabloidjournalistikken, nettopp det å bruke titler. Vi bruker ikke så veldig mye utropstegn faktisk lenger, men de låner jo i hvert fall elementer av ordinær journalistikk, da, nettopp for å skape troverdighet rundt nyhetssaken. Knut Magnus, når man opplever at fake news blir et begrep som også kan brukes mot media, når man er misfornøyd med en vinkling eller hvordan en sak er fremstilt, selv om det ikke nødvendigvis er direkte løgn i en sak, vil dere da som redaktører bli mer skyggeredde? Altså blir man mer redde for å lage kritiske saker om noen, om det er politikere eller andre personer med innflytelse og makt i samfunnet, fordi man kan få slengt et fake news-uttrykk mot seg? Jeg håper virkelig ikke det. Det er klart at det er en sånn type fare. Vi hørte jo i innledningene her mange eksempler på hvordan dette påvirker samfunnet. Det påvirker politikere, lokalpolitikere vil ikke stille lenger for det blir utsatt for hat, og det er på en måte å leve med disse omgivelsene er ganske krevende. Jeg tror at det at vi blir kikket i korta på alle mulige vis og får på en måte på pukkelen med en gang og blir tatt på ting, det er med å skjerpe journalistikken. Jeg tror at i større og større grad så er det at vi er nøkterne i vår formidling et konkurransefortrinn framfor på en måte å gå etter det som dere nettopp snakket om, feite titler og en drøy vinkling. Liksom. Hva er det, nøkterne? Er dere nøkterne? Jeg opplever at vi er det, og jeg opplever at det blir stadig større bevissthet rundt det. At ikke minst den perioden vi gjennomlever nå med koronaen har vist at det folk etterspør og det folk ønsker seg er nøktern, saklig informasjon som en motvekt til all den upålitelige informasjonen som man også blir utsatt for. Er det forskjell der mellom dere to? Jeg tror ikke det er veldig stor forskjell på NRK og TV2 på journalistiske standarder, men
Nej, jag upplever heller inte det. At vi kommer för så vidt fra en forskjellig tradition, men jeg är enig i det att vi har også en bevissthet rundt det og bredde ut saken, vise flest mulig sider, innhente mest flest mulig kilder og informasjon, og jeg tror at jeg vil i hvert fall påstå etter et ganske langt liv i bransjen at norske medier generelt er mye mer bevisst på det nå enn tidligere, hvor det var nesten et sånt kriterium for en ung journalist å komme inn i bransjen fra desken, var liksom å finne den mest tabloide, overvinklede saken du kunne tenke komme på. Mens nå mener jeg at vi jobber etter litt andre standarder. Hva tenker du om det, Silje? Gjør man det? Er det forskjell nå fra hvordan det har vært før? Ja, det er jeg enig i, og jeg tror det som de sier, det er en bevissthet rundt både enkeltsaker og at du har en balansert dekning over tid, ikke sant? Vi får jo ofte mye sånn tips eller klage fra folk som er misfornøyde med NRK for at de har vinklet en sak til fordel for Israel eller til fordel for Palestina, så vet du at ja, men dekning over tid er mer balansert, for eksempel. Men det her handler jo litt om at du må lære opp folk også, da, hva er journalistikk, og det ser vi veldig godt i vår jobb, at folk ikke klarer å skille mellom den kvalitetssikre journalistikken som TV2, NRK og andre medier leverer, kontra det som leveres av en blogger. Da. Det er så enkelt at det tar ett minutt å lage en sånn meme som kan gå viralt på Facebook, og det kan ta oss en uke å faktasjekke den påstanden. Og lære opp folk til å skille mellom hva som er kjennetegn på god journalistikk. Da. Det tror jeg vi har en veldig stor jobb å gjøre, og vi faktisk har jo også et eget prosjekt med kildekritikk for ungdomsskoleelever opp og utvikle et undervisningsopplegg der, og det tror jeg både ungdommer, men også eldre trenger det. Da. Når dere faktasjekker da, redaksjonene som NRK og TV2, hvordan opplever dere at dere blir møtt når dere kommer da med forespørsel om å få innsyn i hva man har lagt til grunn når man har laget de ulike saker? Veldig varierende. Det er alt fra at vi får, ja, selvfølgelig her en lang mail med her alle kildene vi har brukt, til at det er kranglingen begynner med en gang. Og vi har opplevd alt fra at folk, eller at media legger seg paddeflat rett opp i feil med en gang, til at det ting som vi har påvist er feil, men som fortsatt saken er det overhodet ikke endret. Og så er det selvfølgelig skjønn inne i bildet her, men altså, fakta er fakta på et vis. Så det er veldig varierende, og jeg tenker litt på at hvis det er sånn vanlige lesere, lyttere og seere blir møtt da, når de tar kontakt med en redaksjon for å si det her er feil, så er jeg litt bekymret på vår bransjes vegne. Ja, ydmykhet og selvkritiskhet er kanskje ikke liksom mellomnavn til de fleste redaktører jeg har møtt. Ja, kanskje vi er i endring der. Jeg husker en gang vi ble kontaktet av faktisk, det er noen år siden nå. Jeg tror ikke vi har vært der så veldig mange ganger, men jeg må innrømme at jeg ble litt sur. Og at det er liksom krevende å gå inn i det, sånn at, og Silje er helt rett. Jeg mener at vi... det er en av mine fanesaker, da. Det er faktisk å legge seg flatt når vi har gjort noe galt. Og jeg tror at vi har blitt flinkere på det. Og jeg er helt enig hvis seerne og leserne våre skal møte en sånn vegg av surpumper når de tar kontakt, så vil de ikke, så går det nok utover troverdigheten vår da, og kontrakten vi har med de som følger oss. Så det er nok litt sånn skjerpings som skal til, ja, hvis dere fortsatt opplever det. Hvordan reagerer du på en sånn... Altså, jeg tenker det er jo litt, jeg tror jo det er litt ulike nivåer her. Nå er det jo sånn at for eksempel når det gjelder nettartikler, så er det veldig lett å gå inn og rette opp feil. Det opplever jeg skjer ofte og nesten daglig, og gjerne på respons fra brukere eller publikum. Så finnes det sikkert eksempler på at miljøer hos oss har ikke opptrådt akkurat sånn som dere ønsket i møte med faktisk. Det kjenner jeg rett og slett ikke til. Men jeg tror det er
viktig poeng det som Karianne sier, at vi må være transparente, vi må være åpne og vi må være ydmyke. Og det innebærer jo også at vi må si fra når vi har gjort feil. Vi hadde en beklagelse på Dagsrevyen for ikke så alt for lenge siden, forrige veke var det vel. Og det er et ønske om å opptre redelig, og jeg tror at det er på en måte også svaret på det publikum etterspør. Jeg tror det er en forståelse for at journalister gjør feil, men også en forventning om at i den grad det skjer, og når det skjer, så blir det rettet opp. Når la du deg flat sist? Nei, jeg vil jo si at den beklagelsen vi framførte i Dagsrevyen var et eksempel på det. Og igjen så tror jeg at spesielt i forhold til nettartikler, som er jo det som tar det store volumet, da, så er det veldig lett nå å rette opp. Det er litt mer komplisert på fjernsyn, men vi må jo gjøre det der også. Tusen takk for at dere var med. Ha en super tirsdag videre. Da skal vi runde av herfra. Vi skal også fremover jobbe med å finne nye måter å bekjempe fake news på. Og vi skal selvfølgelig følge veldig spent med på hva som kommer fra forskningssenteret Media Futures ved Universitetet i Bergen. Et prosjekt som omfatter alle de store medieaktørene i landet. Dette temaet handler jo om, som flere av innlederne var innom, selve bærebjelken i demokratiet vårt. Og det hviler på en informert og opplyst befolkning, og informasjon vi kan feste lit til. Uten at selve demokratiet er bærekraftig, er vel egentlig ingenting bærekraftig. Tusen hjertelig takk til Linn Vik og til våre fantastiske innledere og debattanter. Og tusen takk til deg som fulgte oss på dette digitale fokusmøtet fra Media City i Bergen.